Nei, det var varmt i dag, ja. Vi prøver å sykle opp der nå, eller hvor skal vi? Kjører ned til Grønlund. Helt ned dit. Ok. Nå må vi gå opp her, da. Å, dæven. Vi kan opp der. Det er sikkert 1000 her å komme inn på. Det var glatt, det. Det er jækla glatt. Vi heiter det. Men det er i hvert fall riktig. Åh, jeg har fast med pedalen. Det var veldig ånd, det gjorde ikke at dekket var mindre glatt, eller? Nei. Nei. Det er egentlig der vi kjørte. Før egentlig bare vi tok til venstre helt høyre. Jeg glemte å tråkke så pedalen var ned på den siden, det var bra. Nei, ikke helt kanskje. Vi hadde demping da. Nå er det inn her nå. Nei, her. Og så er det første vei nå. Ja. Yes. Ja, det er nede til grønne her nå. Jo. Ja, vi tar til venstre nå. Sorry hvis det videoen blir tungt på timen. Takk for at vi får det.
Søle kjøpte deg ni. De heiter det var en jævla stein. Åh! Det er jævla vått da. Er det her alt vann renner ned til Grønland, eller? Å, jævlig vått det her. Er det her alt vann renner ned til Grønland, eller? Å, jævlig vått det her. Jeg spiste hjørnet det der. I helvete. Jævlig sørt da. Da er det litt drekkende. Litt sørt i dag. Ja, ja. Var hjørneblekk her? Nei, flaska mi er jo drikkans nå, vet du. Yes. Men vet du om det der er bæsj eller ikke? Bare litt kjøle, det. Ja, sånn her, jeg kommer bil, jeg kunne gjøre litt grann her, da. Nå skal vi ta litt rekkelig og så sykle opp her. Ja. Det er jo egentlig bare asfaltvei opp nå.